skjønner at dette er vanskelig. Hvis du hjelper deg til, og så de to minste går først. Det er veldig dårlig situasjon. Det er godt for oss som foreldre. Det er tryggere barn. Jeg forstår det. Det er vanskelig for oss å gå til. Vi kjenner det i hjertet vi også. Jeg forstår at det er det må være litt tid. Det er ikke bra for barnets helse og barnet. Det er ikke greit. At barnet gråter sånn slik. Jeg forstår hva Du kjapper deg for at du vil vi skal gå fort, men det går ikke. Vi skal ikke gå. Det jeg er opptatt av, det er at vi må holde litt ro her, sant? Og jo mer dere griner, jo mer griner de minste. Jo mer Men kan vi ikke la være grine? Vi kan ikke la være grine. Og det er ikke lov til å vinge. Det er ikke lov til å vinge. Jeg hører hva du sier. Det er ikke bra at dere behandler oss slik. Det er veldig dårlig. Det er veldig dårlig. Så vi er bare nødt til å ta de med. Du har spist skoene. Vi skal ikke gå. Nei, jeg skal ikke til Burkina. Det går ikke sånn slik. Bare ta skoene på. Nei, vent. Du må vente. Nei, stopp. Nei. Dere tvinger barna, og sånn skjer det ikke. Det er bestemt, vi respekterer dette. Men kan ikke diskutere det. Vi diskuterer når barna er ikke til stede. Dere må være litt rolig. Når barna ikke er til stede, skal vi diskutere dette. Hvordan vi diskuterer, og det skjer slik at barna gråter. Sånn er det, sant? Ja. Vi vil diskutere det etterpå, men nå skal barna gå. Dette er ikke greit for barna. Dette er ikke greit for barna. Det er ikke greit for barna, men hvorfor dere tvinger barna nå? Skal vi se om vi kan... Men vet du hva, vi kan diskutere det etterpå. Ikke ta det når barna hører på. Det blir så vanskelig. Dere lar at barna hører dette. Dere som gjør det. Dere lar at barna gråter og blir redd og skremmer. Ja. Nei, men bare finn på som helst om det. Vi går ikke herfra, ok? Vi vil ikke gå. Finn på som helst, vi vil ikke gå. Vi må gå i dag, sant? Dette er vondt. Men på fredag skal vi gå. Da skal jeg være her på fredag. Vi skal gå på besøk på fredag. Nei, vi vil ikke. Vi vil ikke. Så